Velkommen tilbake til The Legend of Zelda! Pusten av villmørka! Jep, jep. Jeg er på vei oppover. Jeg sa i forrige episode at vi skulle være på toppen når neste episode begynner. Det var løgn. Det er løgn. Vi er på vei opp da. Vi er på vei opp. For å hegge lynpila for å vinne over elefanten. Elefanten. Med hjelp av den kjekke, kjekke havprinsen. Seidon. Ja. Det er ganske så gikk. Det var masse lynpiler da. Det var masse lynpiler, ja. Så det, så det var her de sa det var masse lynpiler. Ja. Vet du hva? Nå føler jeg meg sterk nok. Nå føler du deg sterk nok. Ja, nå er det sørme på tide at jeg skal ta den der gjøken her borte. Ikke bruke opp lynpillene våre, da. Fordi dem skal vi bruke på elefanten, ja, sant? Ja, ja, ja. Hei, du! Oi, han kjørte veldig lite. Oi, opps. Det gjorde du også. Sånn. Oss. Flurry run. Se, så klinker jeg det. Ja, det er dritklinker. Kom her. Kom her, mister. Oi, ho, ho. Ja. Oh, når jeg kommer tilbake igjen til Fiskebyen og sier at jeg har knertet han her, de kommer til å bli så imponerte! Og... Si det til at de blir så glad! Altså, dette her klarer jeg uten noe problem! Å se på sverd og skjoldene her, og... Du avslutter med et skudd på hjertet hans! Å, jeg synes det er litt synd på han for et majestetisk skapning. Ikke sånn synd på han. Han angrep oss først, tror jeg. Tror du? Det var faktisk du som angrep han først. Nei, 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 nei. Men ja, så bra! Endelig, etter de tredje forsøk med å prøve å ta en Lionel, ja. Så klarte du det. Endelig. Hvordan føles det? Nei, det føles som en større fiasko enn tidlig. Så lett dette var nå! Ja, ikke sant. Men nå hadde jeg mye bedre våpen, det er akkurat det. Du brukte ikke engang det lynknipset som vi lærte. Nei, det gjorde jeg ikke! Det hadde jeg faktisk helt glemt at jeg har. Ja, jeg også glemmer det hele tiden. Det står noe å vente på oss. Så romantisk at med havet. I regnet. Det ser litt ut som en noir-detektivfilm. Ja, ja. Det var en mørk og sommerfull aften. Endelig er vi alene. Egentlig så. Den elefanten er helt rolig. Elefant med! Har du sjokkpiler? Ja. De er klare. Du er helt utrolig, Link! Du er utrolig. Og nå skal vi ta det Divine Beastet sammen en gang for alle! Ja! La oss gå! Blushy, blushy. Blushy, blush, blush. Alright, baby! Bam! Det var en. Bam, to i gangen! Det var to, og så prøver vi å ta den på andre siden. Kanskje jeg klarer den? Det tror jeg ikke jeg klarte. Så med han pianisten som spiller her, han... han har vært med på Maestro! Og han lagde en liten brygge til oss. Kan ikke du slippe oss av der, Sidon? Hvis ikke du har lyst til å være med inn, da? Si det, Sidon. Åh, si det, Sidon! Si det, Sidon! Her er vi! Nei, men... Det er ingen grunn for at han ikke skulle ikke være med. Bli med. Sånn som han Fuglemann ble i hvert fall skadd. Ja. Han bare er skadd. Han ligger bare her i mellomtida. Ørken dama ble ikke med i huet, da. Hun ble ikke det. Hvorfor ble ikke hun heller med? De har en sånn... Ja, det er typisk som monarka, vet du. Som prinser og prinsesser. De forventer at alt skal bli gjort for dem. Det er sant. Det er sant. Så skal du få lov til å ta ditt første Divine Beast, da, Chris! Svensk, du tror det! Fy søren, dette har jeg gledet meg til. Ja. En liten portal. Er det ikke en portal? Hør opp ned portalen. Du er her, jeg må si. Jeg er glad for å se at denne dagen har kommet. Og hun snakker. Åja, det er Ruta! Nei, Mifa. Ja, hun snilla. Jeg skjønner ikke hvor mye vi har gjort det her, altså. Vi er basically, Divine Beast Busters. Beast Busters! Beast Busters! Who are you gonna call? Beast Busters! Så, altså, vi trenger ikke å fortelle oss hvordan vi skal gjøre det her. Nei. Da kunne du kanskje bruke det. Bruke frysetingene, vet du. Bort?
Så nice. Se på proen da, Mr. Pro. Ja, ja, ja. Spilt noen ganger før, vet du. Christer, han er så lur. Jeg er ganske så lur. Ganske så lur. De kaller meg lur i faksen Kristoffer Robin. Ingen kaller han for det. Ingen kaller han for det. Nei. Ja, det skulle jeg ønske folk kalte meg. Hei du, lur i faksen Kristoffer Robin. Har du lyst til å være med og bovle i dag? Jeg er bare sånn, så lur, jeg er ganske lur, skjønner du, så ja, jeg blir litt, jeg vet ikke hvor jeg skammer deg. Nei, ikke! Jep, det var den. Ja, du kan plukke opp det. Jeg vil ikke ha den. Ok, jeg vil ha den. Jeg løyv. Du løyv. Jeg løyv. Sier du løyv, lyvde, har lyvd, løyet. Jeg er laug. Laug? Mm. Charlotte Laug? Ok. Åh, få meg ut av det her tempelet med denne fjumpen! Oi, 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 oi. Det går bra. Du klarer det her. Ah! Han bare kjøss meg. Hold han der. Han er litt mer ekkel. Ja. Søss meg på truten. Han bare søss meg. Han bare søss meg på truten. Og så skal jeg komme opp her. Jeg lurer på. Hva skal jeg komme opp der? Det er en fordel å ha tatt deg ned. Det er det, altså. Det er den beste å begynne med. Uten tvil. Sånn, det var siste. For en lett Divine Beast! Ja, altså, nå fikk jeg endelig vist hvordan de skal gjøres her. Med å ta den letteste. Rett ned der. Ja, rett ned. Det er hjertet. Endelig kan vi aktivere hjertet. Yay! Våkn opp, snille elefantemannen. Nå kan du bli snill igjen. Ah! Den fine, blå, snille energien. Vent litt. Fin sverd. Fin sverd du har. Og for en fin arm du har. Og for en stor, fint øye du har. Det er fordi jeg skal se deg. Bestemor, er det deg? Det var hun som drept en vannjente. Ja. Åh, Link er sint. Ja! Ja! Ja, så kul du er. Hva sa hun? Careful, that spear has a long reach. Oi, ja, det har du rett i, frøken! Wow! Treff den i øyet. Sitt på øyet. Oh, flurry rush. Jeg må ikke bruke flurry rush. Det er alt i det, du. Å, da gikk det ikke av meg. Nå har det gått av, ja. Nå har jeg tatt halve livet sitt. Altså, det er jo bare et slag, og så har han drept meg, så jeg skal ikke liksom være for cocky. Nei. Oi. Kom her, Nod. Det er bra, du skyter bra nå. Han tatt ned. Så må jeg bare svømme fort mot han! Kom her. Så ligger han i vannet, kanskje. Ja. Oi. Så. Nå er han ikke glad. Hva skal du gjøre for å gjøre den bra? Kanskje jeg skal gi han en sjokkpil? Sitt den på øyet! Du må drite i Flurry Rush, da. Ah! Du må drite i Flurry Rush, da! Ja, tydeligvis! Er du ok? Nei, jeg er ikke ok! Han har slå meg! Han ødler Flurry Rush min! Ah! Nå er du litt uforsiktig, jeg synes. Ja, jeg er det. Du har helt rett. Jeg er veldig uforsiktig. Spiser jeg opp alt som er mat her. Du har glemt at du har lært deg lynknips. Ja, det har jeg jo. Det her? Det der, ja. Ja. Det der, ja. Slag og så henne. Og det er... Altså, det der er så OP. Ja. Overpowered. Overkraftig.
veldig kraftig. Et hjertelig gull. Så fint. Fy til grisen for en bra, bra power-up. Ja. Ja. Det var bra mynta på den, hæ? Ellers ja. Hadde du blitt spidda av spydet, du. Ja. Mm. Ah, yes. Nå har vi 2, 4, 6, 8, 10, 11 hjerte. Helt fantastisk. Klatret hele veien opp på fjellet. Elefanten! Åh, Honan. Tredje stråla mot Ganon. Nå begynner vi faktisk å nærme oss slutten. Oh yeah. Nå mangler vi bare én Divine Beast. Mm. Nå er vi tilbake i byen. Sidon! Sidon! Jeg har en elefant. Da-da-da-da! Vi får Mifas Grace! Oh. Som gjør at vi faktisk blir vekket til livet hvis vi dør. Oh, det passer bra for deg som alltid dør. Ja, nå har jo ikke du dødd... Altså, jeg har dødd 3 ganger mer enn deg bare. Nei, du har ikke helt det. Du har dødd 14 ganger. Ja, og du har dødd 11 ganger. Ja. Ja, da har du rett da! Men hvis vi hadde tatt med alle de feene du har drept... Ja, men de... Så tror jeg du er dødd... Faktisk 20 ganger. De offret livet sitt. Og jeg har dødd av 12. Ja, men jeg hadde jo ikke tatt sånne syke sjanser hvis ikke hadde vært for de feene. Jo, det hadde du gjort. Nei. Du husker ikke engang at du hadde feene. Åh, for et firm handshake. Jeg kan virkelig ikke takke deg nok. Du hjalp oss, og du gjorde all jobben for meg. Ja, basically. Hurra! Zora! Hurra! Zora, Zora, Zora! Ok, da har vi reddet nok et land fra Divine Beast. Skal vi da endelig bevege oss mot vulkanen? Jeg synes vi skal det, så jeg tenkte å bare bevege meg oppover denne veien her. Tenker vi går bort til den der, den fossen der. Mm-hmm. Og så ser vi hva som er på toppen der, så kanskje vi ser vulkanen. Ja. Ja. Swim upward. Wow. 10 poeng! Så nå har vi et par shrines vi kan velge mellom her. Da tenker jeg å gå bort til den shrine. Eller den shrine. Kanskje den shrine. Nå som jeg har kontrollen, så kan jeg gå til hvilken shrine jeg vil. Nei! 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 Gå til en shrine, da. Nei! Der er Kaz igjen. Så fantastisk. Og snakk med henne. Hun? Ja, snakk med henne. Halla, Kosteguri. Kosteguri. Jeg kan selge denne her flamme-eliksiren, som gjør at du kommer til å tåle flamme. Så du trenger i hvert fall 3 for å komme deg opp dit. Hvor mange vil du ha? Jeg tar 3. Ja, ja, ja. Så snill du var da, frøken. Jo, det er bare hyggelig det. Altså, jeg har jo min egen lille fireproof-eliksir-business her, så det er bare å si fra hvis du trenger flere. Takk, takk. Kanskje vi skal kjøpe flere, bare som tilfelle? Kanskje det, ja. Kanskje hun har flere? Ah. Så ja, har du lyst på flere? Det er bare å la meg... Vi tar 3 til. Ja, 3 til. Ok, det er bra. Jeg tar 3 til. Enda flere? Altså, nå må jeg snart begynne å ta opp prisen her, for dette her... Slik etterspørsel har jeg ikke sett siden januar 1984. Var det så varmt i januar? Da var det varmt! I Hyrule så var det fryktelig varmt. Åh, han hadde en fin donut. Ja. Hallemester, jeg er litt sånn genert med meg. Åh, Agron! Agron, nå har han stått og ventet med tårene så lenge på oss. Hvilken fantastisk dag det er her oppe på Dødsfjellet. Dødsfjellet? Vent litt, sa du Dødsfjellet? Altså, Agron... Ah! Ikke ta Agron inn nei, i den! Ikke ta Agron med på dette her kaoset her! Nei! Du, hallo, Agron! Ja, vet du det, fremmer det! Agron står jo der! Ja, men han blir ikke skutt på! Han blir ikke skutt på! Han blir ikke skutt på! Han blir... Ah! Æsj! Æsj! Agron bare... Ja! Get it off me! Get it off! Den edderkopp-tingen! Ja, ja! Er det en dag?
Jeg må kjenne et eller annet opp i hodet mitt. Åh, nydelig! Bruk den der tingen du tok opp nå, den der Battle Axe. Pluss, pluss, pluss. Drar han armen og hele pakka. Du knuser den, ja. Hvorfor gjennomgå? Sunt, han ødelegger alle beinene sine. Det var fordi han prøvde å drepe Agron. Er det her? Lære deg at du ikke skal røre hesten din! Nå kommer de inn igjen og klapper! Altså, men du fortjener det, altså. Jeg fortjener det. Men hallo, altså... Vi har skjønt poenget nå! Ja! Altså, det her kommer til å gå til hodet på han. Støt! Han blir litt sjalu. Nå har du brukt opp den der Ancient Sword Plus Plus. Skal du prøve å ta han likevel? Skal du prøve å ta han likevel? Skal du dytte han ut i vulkanen? Mifa! Chris trenger Mifas grave fordi han dør hele tiden. Hei, vulkan! Se hvem som døde nå. Se hvem! Nei, jeg er ikke død. Det er ikke game over. Nå var det bra jeg tok så mange piler. Tåler han egentlig det? Han bare... Han bare flyter! Hva er det som skjer? Hva er det som skjer, da? Han dørde ikke! Fantastisk! Se på denne vakre oversikten! Så nå, folkens, er vi på vei opp på vulkanen mot øgla, som dere endelig ville. Men det blir ikke før i neste episode. I neste episode så skal vi fortelle en skikkelig gøy hemmelighet. Så følg med. Ikke den hemmeligheten. Jo, hemmeligheten. Vi skal fortelle hemmeligheten. Oh, shit! Endelig kan vi si det! Cliffhanger! Wow! Ha det!